Det er 30 000 fotballspillere. På Norway Cup, 15 000 av de er jenter. Velkommen til Norway Cup, da. Er det noe mellom dere? Altså, jeg gjør det aldri igjen, ok? Har du duppa den, da? Hva har du duppa? Duppa laksen. Sa den i Nelland. Har monster vært i kakeboksen?